Og så vant du sånn Player of the Month på klubben din. Og er det sant at du vant en fisk? Ja, det stemmer det. Det stemmer. Jeg vet ikke om det er en vanlig prosedyre her, men jeg fikk i hvert fall en svær fisk da, så det var ok det, men stussa litt når jeg fikk en servert der. Ja, men super, da skal jeg lage en litt sånn saltvariant nå, som du kan ha ved siden av neste gang du vinner fisken din, så følg med på den. Ja, det høres bra ut. Mango, eple, agurk, jordbær, chili, lime, rødløk, litt olivenolje, klippe salt, koriander, så har du et super tilbehør til en grillet fisken til Martin.